Velkommen. Vi skal i denne filmen se på den generelle løsningen av førsteordens lineære differensialligninger. En førsteordens lineær differensialligning kan vi skrive på formelen y derivert pluss p av x ganget med y er lik q av x. Og i eksempelet vi skal se på, så har vi oppgitt følgende differensialligning. Den er 2 ganget med y derivert er lik 12 pluss 4y. Det første vi må gjøre, det er å gjøre om differensialligningen slik at den passer inn på denne formen som vi har her. Og det gjør vi ved å flytte leddet med 4y over på venstre side av likhetstegnet og dele alle ledd med 2. Og gjør vi det, så får vi differensialligningen til å bli y derivert minus 2y er lik 6. Det vi skal gjøre nå er også hente opp 2 regler fra derivasjonen. Den ene er produktregelen. Den var slik at hvis vi hadde u ganget med v, og vi ønsket å derivere det her, så kunne det skrives som u derivert ganget med v, pluss u ganget med v derivert. Vi trenger også å se litt på kjerneregelen. Og kjerneregelen var slik at hvis vi hadde f av g av x, og vi ønsket å derivere det her, så kunne vi gjøre det ved å ta f derivert av g av x ganget med g derivert av x. Og grunnen til at vi bruker disse 2 reglene er at hvis vi ser litt nøye på differensialligningen nå, så ser vi at her har vi i det ene leddet så har vi y derivert, og i det andre leddet så har vi y. Og det kan minne litt grann om hva vi har i produktregelen, for her har vi u derivert og vi har u. Så det vi må gjøre nå er å finne en eller annen funksjon v som vi kan gange inn i alle ledd, slik at dette her stemmer ganske greit. Og problemet her er jo også denne minus 2. Så vi er nødt til å finne en eller annen v som er slik at vi kan gange den inn i alle ledd. Og den deriverte av v er det samme som seg selv, men vi får en faktor minus 2 foran y her. Og da er det en kvalifisert gjetning å si at denne v-en, det må være e opphøyd i minus 2x. Fordi hvis vi deriverer v, så får vi funksjonen selv. Og så må vi gange med den deriverte av kjernen, som er minus 2. Og da ser vi at det oppfyller egentlig det vi er ute etter her sånn. Så hvis vi ganger inn e opphøyd i minus 2x i alle ledd, så ender vi opp med følgende. Da er vi på del 2 da, av løsningsstrategien her. Da får vi y derivert ganget e opphøyd i minus 2x. Og så er det jo slik at hvis vi da skal få det til å passe med produktreglene her, så har vi jo minus 2. Vi har y. Og så må vi gange med det samme. Vi må jo gange alle ledd med det samme. E oppi de minus 2x. Og dette her er jo lik 6 ganget med e oppi de minus 2x. Så nå har vi ganget alle ledd med e opphøyd i minus 2x, men tanken bak her er at dette her passer ganske fint med først og fremst produktregelen, men vi ser at vi må også ta hensyn til kjerneregelen. Her, sånn. Hvorfor gjør vi så dette her? Jo, det gjør vi fordi nå kan alt dette som står på venstre side av likhetstegnet, det kan skrives som til det som er på venstre sida i produktregelen. Så det vi har her nå
er u, og u det er jo y, ganget med v, som er e opphøyd i minus 2x. Derivert. Og dette er lik 6 ganget med e opphøyd i minus 2x. På den måten er sånn. Så da har vi gått fra høyre side og skrevet om til det som er på venstre side i produktregelen, men da overført med de symbolene som vi har. Og det vi kan gjøre nå, det er jo også å integrere opp dette her på begge sider. Og hvis vi antideriverer det som står her, så får vi jo bare y ganget med e opphøyd i minus 2x. Og det her må jo være integralet av 6 ganget med e opphøyd i minus 2x dx. Og regner vi ut det, så ser vi at vi kan jo sette 6 på utsiden, og så får vi 1 delt på minus 2 e opphøyd i minus 2x pluss integrasjonskonstanten c. Her skal vi egentlig 6 ganger sin, men det er jo da en ny konstant, så vi lar den bare stå som c her sånn. Der kan vi jo rydde litt mer oppi. Da har vi at y ganget med e opphøyd i minus 2x, det kan vi da skrive som c, 6 delt på 2, det blir da minus 3, e opphøyd i minus 2x. Og da kan vi jo, det er jo funksjonen y vi er ute etter her, så hvis vi da deler på e opphøyd i minus 2x i alle ledd, så ser vi at dette her ender opp som y er lik c delt på e opphøyd i minus 2x minus 3. Så kan vi gjøre det enda litt penere, fordi her har vi en potens, et grunntall e opphøyd i minus 2 opphøyd dx. Da kan vi flytte alt dette opp over brøkstreken hvis vi endrer fortegnen på eksponenten, slik at vi da får c ganget med e opphøyd i 2x minus 3. Og dette er da løsningen på differensialligningen. Og da kan vi jo prøve å sette dette her inn i den opprinnelige ligningen, og så ser vi om dette stemmer. Vi minner også om at dette er jo en generell løsning, og litt avhengig av hva C er, så vil vi få forskjellige løsninger. Og da kan vi jo ta opp og plotte funksjonen. Og det gjør nå er at den blå linja nå, det er funksjonen y, altså løsningen av differensialligningen, når konstanten c er lik 0. Men da ser vi at vi får flere løsninger her, litt avhengig av hva c er. Vi får denne kurveskaren. Så hvis vi nå får en initialbetingelse som gjør at vi kan bestemme c, så kan vi finne ut den eksakte løsningen av differensialligningen. Men i dette tilfellet så har vi altså funnet den generelle løsningen.